Vänta, vänta, vänta. Vänta, vänta, vänta. Följ mig, följ mig, följ mig, följ mig. Spring, Anna, spring. Spring, Anna, spring, spring. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin. I dag så spiller jeg sammen med kjæresten min, Anna. Enkelt, ja. Ok. Hør hun, da. Ok, yes, dere har mas som bare det i kommentarfeltene hele tiden. Og always and always. Åh, det er så slemt meg. At jeg skal spille med hun, og det skal jeg gjøre i dag. Det blir Skywars, of course. Selvfølgelig. Hæ? Det er ørnbukser i kjesten oppe. Sær? Tok du den for meg? Det var to stykker. Jeg mente å ha det da. Åja, ok. Åja, nei, jeg tok den. Tulla har den på meg. Gratulerer. Thank you. Ok. Ok, vi kjører på. Vi gjør det. Skal jeg bygge til midten med den gang, eller? Ja. Åh, jeg fikk buksa og... Herregud. Vi kjører på. Skal vi kjøre på? Skal du bare... Ja. Nei, men altså, hvis vi får et brukbar sverd nå, jeg får to iron sverd, så kan vi egentlig bare bygge oss til midten. Hva vi gjør da? Jo, selvfølgelig. Jo, selvfølgelig kan vi gjøre det. Ja. Skal du mobbe meg igjen på kamera? Ok, greit. Mobbe deg på kamera? Jeg mobber ikke. Det er omvendt. Det er du som mobber meg. Let it go. Frank. Ok. Du som mobber meg, ok? Nei, vi kjører på. Vi gjør det. Let's go. Jeg er skikkelig gira på å tale folk, ikke? Jeg er liksom ikke så veldig gira på å være her. Men har du svart det der? Wooden, yes. Nei, men så her, da har jeg svart. Ok, litt. Skal jeg ta svart her? Nei. Jo. Har du svart? Ja, jeg har svart ikke her. Ok. Så lenge vi... Ok, ja, det er folk som er først der da. Men kanskje vi trenger en chestplate eller noe sånt? Nei. Åja, ja. Men det her var en skitøy da. Ja. Det var det. Hva slags stor sjanse er det du tar nå? Jeg trenger bue. Det er liksom... Ok, jeg har nok til å lage bua. Hvis du, jeg kan lage den til deg. Nei, herregud, du kan bare lage selv, jeg har. I have. Sikker? You're... Skal vi se, men hva er det, trenger du noen boots eller sånn, egentlig? Nei, jeg har iron, det går bra. Ok. Anna! Ikke si at du dør nå! Jeg tror ikke, jeg bare er redd. Du kan skytte meg. Altså, ingenting, liksom. Men fikk du laget bu, eller? Ja. Åh, du fikk det. Det var så bra. Vent da. Vent da. Helvete. Helvete. Ja, ok, greit. Skal vi se noe sånn? Der. Ja, bra. Du er så flink. Jeg blir sinne. Ja, det er bra. Skal vi ha det. Men, er det trygt å gå over det, eller ikke? Men jeg gjør det, da. Leve livet her på kampen. På norsk så betyr det at han gjør det for deg, by the way. Oi. Ja, nå skjønner folk, da skjønner folk. Skal vi se, han kan jo ikke skyte med pil og bue, vet du. Ok, skal vi bare... Men altså... herregud da. Oi. Men skal vi bare kjøre på det? Altså, nå er jeg giret. Kjør du? Ja, kom igjen, stikk han. Oppover. Vent da. Jeg har ikke engang test. Nei, vet du, derfor må vi ta meg ut. Vent da, la meg bare få lov til å gå litt fram først her. Skal bare prøve å sende den på lava der. Han leker kul. Vent da. Følg nå. Spring, Anna, spring! Spring! Kom igjen, han er dritlav, jeg lover. Hvor er du, Fredrik? Nei, her. Ok, skyt, spring. Hjelp meg, Anna, hjelp meg. Her, kom igjen! Jeg tok igjen den. Tror jeg tok igjen den. Bak deg. Ja, jeg er jo så flink her da. Herregud. Men ene ble sånn døvvann, kanskje. Hun gjorde det. Bra. Nice. Se her. Making progress. Jeg fikk ta med kjøstbett. Vil du ha den? Hæ? Her, ta den her. Nei, det må du ha. Nei, ta den. Nei? Jo, jeg har ikke her, jeg har... Jo, ta han! Kjær, vær så god, sånn. Du har... Men jeg har ikke spilt, ta han. Det er hvis du tar han, jeg lover. Nei! Kom igjen da, ta han, jeg finner nyan, jeg lover. Jeg finner det til deg. Ok, nå har jeg funnet et svar til deg også. Fordi jeg har et svar. Thank you, though.
Men du må beholde alt selv. No. Jo. Nei, men ta kjøspill. Ja, så der. Nydelig. Se, men det var ikke meningen. Nei. Den ble sugt opp sånn. I meg. Sånn, se her. Hæ? Nei. Ja. Jo, men jeg har to svar, skjønner du. Nei, men jeg har side også. Ja, men ta den der. Å, nå skjønner den der. Skjønner den der. Hei, eller vet du. Fredrik, pass deg. Ta den. Kom igjen, Anna. Åh, kan du ikke bare bevege deg litt mot meg? Åh, dritlav. Ja, men vi tar bare og går til den. Vent da, jeg trenger mat. Av alle ting så trenger jeg mat. Åh, så jævlig lav. Hva var det du sa nå? Du er så jævlig lav. Jeg kan ta all lett, liksom. Det gjør ikke. Mm. Ja, sånn, så der tok jeg den. Easy, røkt, enkelt. Okay. Men nå har jeg armen til deg også, så det er jo nice. Skal vi se her da, jeg har, hvis du tar buksene her. Ah. Der. Der. Thanks, man. Sånn da, så mangler du bare hjelm. Basically. Så det, traff den. Så, 2, 3, 4, kom igjen, datt ut. Nei! Bua har du, så det var sikkert... Jeg åpner den der, Mystery Chesten. Ja. Har du en diamant? Ja, jeg har 5 stykker i hvert fall. Da kan du ta og lage deg skjær, hvis du tar mine diamanter. Åh, vakkert. Vil du ha Ender Pearl? Jeg har... Yes, thank you. Hvor sikkert til deg har ventet, tusen. Ikke kast dem der, kast dem liksom her. Prank! Du kast... Nei, du kastet dem. Ok, bra. Ok. Ok, to stykker igjen. Men hvor kommer en chante her? Her på toppen. Jeg tenkte meg det. Show you. Ok, nei, ok, yes, vi kjører på. Okay, ta alt sammen, da. Skal vi se, gullerot skal ikke enchante. Jo, okay. Kan du ikke enchante gulleroten din, det er så søtt. Stopp! Jeg er ikke blind, jeg ser hva du driver med. Nei, ikke ta lampen. Ok, takk. Hva sa jeg nå? Open. Sånn, der på over igjen. Ok, jeg bare enchante ting jeg har. Ikke hopp nær, seriøst. Husk hva som skjedde siste gang. Hadde du hoppet ned, så døde du liksom. Det som skjedde siste gang var at jeg hoppet ned. Hva skal du se, hvor hoppet jeg ut av? Jeg tror jeg hoppet ned her eller noe sånt. Nei, det var noe her i alle fall. Jeg hoppet ned her, og så datte jeg retten ut her og kjempet av det. Det skal jeg ikke gjøre igjen. Det skal ikke gjenta seg. Så skjer det. Ja, vi har... Hvor er de søte små menneskene? Den søven! Kom. Har du... Nei. Finns det wheat her? Wheat? Hva skal du med wheat? Hva er det med matsevene? Nei! Skal du parre sevene du nå? Nei, jeg skal ikke... Her, bare... Der, så her. Skyt den. Skjær. Bak oss der, da. Nei, søren. Damn, you're good. Du kan ende på da, hvis du vil det. Vent da, jeg trenger bare å ta på en ny hjelm. Jeg må mekke en hjelm. Vent da. Ja, du er suget det her, det vet jeg. Ja, men ok, sikt på... Au. Sikt på en stanga, du vet den stanga som er øverst der. Der oppe? Ja, stanga som er over, liksom. Sikt på den, og sive det. Er du klar? Nå! Der, ja. Helvete! Kom igjen! Hvor er den? Ja. Åja, ok, den ble borte. Hun hoppet ute. Gigi, ok, hun hoppet ute. Jeg bare, I ain't dealing with this shit anymore. Jeg bare, ok. Ok, let's jump back, Lucia. Da hopper vi ut, ok. Ja, greit, ta det bra. Nei, jeg kastet den. Jeg spiste så mye båtis i går, du aner ikke. Hvorfor det? For at vi hadde i fryseren. Vi har masse is i fryseren da. Det er sånn, hver sommer så har vi dritmye is i fryseren. Så det er derfor jeg skal hente is etterpå. Ja, men lov meg, så vær inne. Båtis, det er faktisk sykt chill. Det er det. Altså, det er liksom, det er mye is også, faktisk. Det er... Ja, det er iskremmen, men det er ikke kjeksen som er helt jævlig kul. Nei, den her, den smaker plastikk. Ok, yes, vi er tilbake i runde 2. Flower pot power, eller hva den mappen er rett. Fruity heter den faktisk. Den ligner ikke helt på noe fruity, men ok, vi kjører på. Flower pot power, ja, ok, greit. Flower pot power. Du er kul, Nordavind. Tusen takk, Anne Vrigis. Frank! Thank you. Gotcha, Olish. Vent da, Jeg følte at det var utrolig dårlig...
Jeg liker ikke den mappen her. Nei, ikke ærlig. Jeg synes det var et veldig dårlig mapp. Og så likte jeg at det var sånn kombinasjon av dirt og andesite og gravel. Det var bare... Nei. Ikke bra kombinasjon. Jeg bare mekker masse treverk som vi kan bygge. Ja, du skal bare springe over til midten en gang, eller? Ja. Ja. Jeg har ikke annen sjanse, men da stikker jeg inn. Ja, ok. Bare expert, det går fint. Men vi må... Men vi må i hvert fall ha noe armor, da. Nei, men hva skjer med min... Jeg har dyrt expert. Nei, ikke expert, nei! Åh. Åh... Du har du allerede? Ja, de har også, ja. Sær... Du kan få, hvis du ikke har noe. Vet du, kanskje jeg får noe nå. Kanskje, her får jeg en øks. Ja, hva skal jeg med en øks? Anna? Hva gjør den bien der? Den har ikke en eneste chest på seg, skjønner du ikke? En bien? Hjelp, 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 hjelp. Hvor er den? Altså, går du til midten nå? Ja. Åh, du sa ingenting, ja. Åh, ja. Flush. Jeg tenkte det. Ok, kom igjen da. Let's go. Kom igjen. Chop, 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 chop. Den har jo null og niks da, men ok. Vi bare kjører på. Åh, du. Her, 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 her. Hvor da? Hvor da? Her, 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 her. Har du bue? Har du bue? Nei! Eller vet du? Hvis vi klarer i alle fall... Åh, Anna! Faen, hva var det for noe? Kødde du med meg! Kødde du! Han ser ut som en expert, det er langt utenfor, jo. Ok, jeg bare... Nei! Hva så? Det der var tett, ass. Det der var tett. Åh, that was so... stupid. Hva var det? Var det? Det var en creeper, liksom, som kom bak deg. Jeg sier akkurat å si for at jeg har eksplodert. Og bare så fløy du utenfor... Ok. Ok. Ok, men nå skal jeg gå på Rampage, så nå må jeg følge med her. Nå må jeg følge med her, for at nå... Hæ? Du tok dem? Ja, herregud. Det er null stress. Ja, null stress, altså. Jeg er så god, vet du. Wow, Fredrik. Nei, men sånn fly, liksom. Det er null stress. Det er enkelt. Det er easy. Ja. Kjører jeg på. Ok, jeg kan sjekke litt her. Jeg kan være sånn... Ja, du kan være spektator. Du, hvis du skaffer deg buet, så kan du skyte deg han til. Ja, det var akkurat det jeg hadde tenkt på. Ja. Mm. Ja, men fly liksom her på Lørdagmarka. Jeg tuller da. Sånn, der kommer han. Her kommer du! Nei, herregud, ikke si sånn da! Wow, oi. Ok, kom igjen. Ja, kjører på. Sånn, men hvordan lager jeg buet? Sånn, kanskje. Sånn, ja. Ok, men har ikke noen piler da. Ja, det var jo veldig smart da. Ok, men da får jeg bare... Da får jeg bare komme da. Så hva er han prøve på? Hallo, kompis. Du har ikke noe armer da. Ikke slå meg ut. Han har dosket. Ja, prøv da, dosketfinnet. Kom igjen da. Det er sånn. The battle. Dosketfinnet. Han er bra. Oi, så kul å leke det. Vent da, kom igjen. Let's go. Oi, det er to stykker på basen. Ja, det er to stykker igjen. Altså, oh, mister du. Oh, du nåttet noe. Nåttet noe. Jeg er på basen i fulde, ja. Rett bak deg. Sær? Nei. Du, ass, er så slem mot meg! Wow! Jeg er så sykt slemt. Ja, du, ja. Ja, men han her hadde jo ingenting, da. Fikk du ikke piler eller bu eller noe? Nope. I did not. You did not, ok. No, I didn't. Skal vi se, vil du møtes? Her går... Nei, ikke da. Ok, skal han komme, eller skal begge komme? Halla, kom da. Pass deg, skyt dem ned. Har du ikke bue? Jo, jeg har bue, men det er ikke piler. Så skjer jeg, hvis jeg går der, oh. Hva ser du gjør? Nei, ikke piler. Jeg ser, men det skal meg ingenting da. Kom da, kom over. Kom igjen, kom der da. Ja, kom igjen. 2000 years later. Så bare går du og holder den. Ja, men så... Hvorfor går du og holder på den pilen? Det er litt søtt da, ikke greit. Tar jeg til den ene i alle fall, altså, mener jeg alvor. Skjer. Der ja, nå er det jeg mot igjen. Kom igjen, kompis. Åh, ok. Ja, det er nøttig til deg, vet du. Så god, men. Nei. Nei, ok, vet du, nå skal jeg få til å komme over. Kom igjen, kompis. Nå skal jeg få til å komme over. Bare, vet du hva? Ikke vær feil nå. Bare ta, gå og ta. Nå kommer han her, vet du. Ja, han gjør det. Åh, så bra. Kom igjen, kompis. Kom da. Prøv til meg. Ja, nesten da. Hva er det? Satte ikke noen inn i det? Så skjønner jeg ikke. Oi. Han vinner, Freddy. Frank. Oi. Han vinner ikke. Oi. Det er bra. Ok. Bare litt feil da.
Så er det det å si, det er artig å tulle med. Det er artig å tulle med sånne folk. Oi. Men da uansett, da må jeg si tusen takk for å stå vi nær. Tusen takk til Anna som kunne være med. Tusen takk. Så det har vært veldig kult om du kunne ha vist din støtte. Virkelig gjerne en like, en kommentar, en abonnent. Det har vært veldig kult. Så håper jeg virkelig du får en fin dag videre. Så snakkes vi morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.